Sitt! Nå kjenner jeg at magen spiller meg et ordentlig puss, altså nå er jeg skikkelig nervøs. Gratulerer! Faen, det var skikkelig morsomt! Fy faen! Fy faen! Mimi! Hva er det du snakker om? Fuglehundfeber er gjort i samarbeid med hundeutstyr fra Gresshoppa og kvalitetsfôr fra Kingsmore. Halloisen, folkens! Så kult at du har tunet inn på nok en halvsnål video fra denne karen. Nå er det sånn at Nemi har tatt med pappa på jaktprøve. Det er årets siste jaktprøve på vinteren for vår del. Vi har tatt turen til magiske Mjølfjellprøven. Det var en behagelig reise fra Oslo over Hardangervidda i snøfokk til vi kom nesten helt fram. Og da stod det et advarselskilt. Fare for tælehiv opp Mjølfjellveien. Og det kan jeg love deg. Den var så humpete at jeg kjørte nesten på meg bilsjuke. Men så kommer vi fram til Kårdal Fjellstue, tror jeg det heter, eller Kårdal hotell, Kårdal et eller annet. Det er i hvert fall her det skjer. Her har Vestlandet Fuglehundklubb den magiske Mjølfjellprøven. Jeg og Nemi hadde jo ultrastang inn i fjor. Alt klaffa, og vi ble tildelt første AK. Jeg sier vi, jeg. Det er jo henne, men. Og nå er det ganske nøyaktig et år etter. Vi er her nå for å prøve oss på å få en VK-premie. Forskjellen fra i fjor, da var det jo hvitt og snø, men vinteren i år, den har jo vært alt annet enn snørik. I hvert fall i disse deler av landet. Og det skal bli spennende å se. Det ryktes om at det er snø i terrenget. Det er flekkvis her nede. Vi skal litt høyere opp. Så hvor mye ski og hvor mye bein det blir, det vet jeg ikke. Det blir likt for alle. Bikkjene kommer til å gå. Det virker hardt. Målet med hele helga, det er å få en VK-premie. Jeg er klin gæren. Det er der vi vil. Så får vi se hvordan det går. Så takk for at du tuner inn. Vet ikke om det er noe lov som forbyr å filme med dyr som gjør fra seg. Det er ikke meningen å være veldig personlig, men du eier ikke skam allikevel, så. Ja. Kan ikke dra uten deg, jeg lover. Ja. Mjølfjellprøven. På vegne av Vestlandet Fuglehundklubb så vi ønsker alle hjertelig velkommen. Og som dere ser så har vi jo fått værgudene med oss i dag. Vi hadde ute 3 partier i går. Da var det litt skodde. Vi måtte faktisk sitte og vente litt oppe i Josambotn her, men ting ordnet oss utover dagen, og vi hadde egentlig godt besatt med ryper i alle terreng. Det endte opp med 10 premier i går. Veldig bra. Så dagen i dag ser vi for oss at det blir enda bedre. Kanskje vi kommer opp på 30, 20? Ja. Ja da, det kommer an på hunden og fører. Ja. Vi vil takke dommerne her som stiller opp for oss. Vi gir dem en skikkelig applaus. Vi setter Ellie, Brettong, Nemi. Ja. Det var alle mann alle. Da kjører vi. Da, mine damer og herrer, årets siste jaktprøve. Det har vært litt stang ut, eller en slik dag. Men i dag
kan det være en annen dag. Sola er her. Nemi har tidvis roa. Har vi dagen, så skal vi bli vanskelig å slå. Kan hende det er over på et kvarter. Kan hende det er over på 7 minutter. Ja, hvem vet. Hvis du kan ta et veddemål da, før du ser resten av videoen. Kan du skrive i kommentarfeltet hvor lenge får Bernt og Nemi slipp i sin VK for 2025. Dette er en litt morsom opplevelse. Fordi nå ser jeg jo liksom i det VK-partiet her nå, så er jo veldig mange av de som stiller, det er jo dommere. Som jeg har truffet opp igjennom og sett på opprop og sånne ting. Og det slår meg at denne lidenskapen her også, som mange er bitt av denne jaktprøve lidenskapen, altså, den er jo driftet av folk som har en iherdig lidenskap for sporten, men samtidig så gir de av seg selv sin fritid, sine penger. De sliter ned biler, de sliter ned bur, altså Gud vet ikke hva de gjør for at jeg skal få lov til å gå og vise frem hunden min, og så skal de mene noe om den hunden. Er ikke det bare helt fantastisk? Hæ? Så frivilligheten stopper ikke bare i borettslaget eller i speiderklubben, langs fotballbanen. Den strekker seg helt hit også. Og i voksen alder. For det er jo ikke noe tvil om at det er ganske mange godt voksne. Og det er en annen sak, men det kan vi ta i en annen video. Det er jo rekruttering. Dere skal dømmes av undertegnet Thomas Eng og meddommer Øyvind Olstad. Og så har vi med en dommerelev som skal ha et VK-arbeid som heter Ingrid Meide. Og vi dømmer det kun det vi ser og ikke noe annet. Så dere kan nok se ting som ikke vi ser, men vi skal prøve å få med oss det som er essensielt og det som er viktig. Og vi håper å stå igjen her på slutten av dagen med den hunden som har vist den beste prestasjonen i dag. Eller de beste prestasjonene og de beste hundene. Når fører kommer til reiser Ivor Gjerf og presist ryker. Han er rolig i oppflytt, men alt annet enn rolig i skudd. Sånn at det ble en kort dag. Men du har jo 2 hunder, da, så da har du et håp til. Så må vi se om vi varer litt lenger. Ja. Men sånn er det. Molo har 10 til gode, så den skal vi prøve å få putta inn og ordne opp i. Sånn som dette, så blir det nok muligheter til å ordne opp i ganske raskt. Ute Blackie mot X. Vi sier at Blackie fører på større format over X, som også jakter meget godt. Det sier medvind. Begge har sjans på fugl der borte. De forsvinner litt for oss i starten, og så når vi går og leiter, så støkker vi opp fugl. Senere ser vi Blackie stand ute. Når fører er på jaktbart hold, så letter det rype presis foran Blackie, som er komplett rolig oppflytt og skudd. Utreder og apporterer OK. Så da er Blackie over X, så vi har en rangering med Blackie på topp, fuglearbeid uten reis og sjans, og X nummer 2 med slått og sjans. Og så har Molo 10 til gode. Der har vi partiets kuleste bikkjer. 2 amerikanske Aika, var det det du kalte de? Akita. Altså, se de teddybjørnene.
Den veier 40 kilo hver seg. Se på det her. Det er det søteste jeg har sett. Når det gjelder Nea, så har jeg litt startproblemer. Hun legger opp et jaktforsøk med bryter av for at hun har en del toalettforsøk og sånne ting. Men når hun blir ferdig med det, så kommer hun viser et søk fra god format. Hun ønsker kanskje noe større intensitet når hun snakker om detaljer, men hun holder formatet, slipper gjennom og sier at det der ligger lista i dag. Så Nea er med videre. Så da har vi følgende rangering. Det er uro over Nea i dette slippet her, og så er det Blackie, Fularbe med rein til sjans, uro, Nea, minus forsøk, X, slått, sjanse, og Molo, han er urangert, har 10 til gode, Blackie uten rein. Jeg har ikke med meg kamera i dag for å liksom filme på lange hold. Så det er liksom en GoPro, så jeg får liksom ikke filma de andre slippene. Så det blir egentlig bare utdrag av dreieboka. Men det er veldig mye bedre enn ingenting. Så kan vi se kanskje en annen gang i fremtiden at man har med seg en person da, som kan drive med litt kameraføring på de litt større prøvene. Det hadde jo vært en artig greie. Hvis du tenker det, så trykk gjerne på den like-knappen, eller kom med en kommentar. Svare på det meste. Så jeg synes det er utrolig artig at du følger med. Og jeg vet, om du ikke har lagt merke til det, så kan du se denne filmen på Patreon før alle andre. Det er 8 ukers karenstid fra Patreon til YouTube, og ofte enda flere måneder til han havner på Naturkanalen. Og ved å bli en Patreon så er det også med å støtte meg rett og slett økonomisk. Alle pengene vi får inn der går rett til produksjon av Fuglehundfeber, Bernt Ulrikke Ankan, Skuddredd, alle disse seriene, alt det innholdet. Så støtt gjerne, og hvis ikke du vil bli Patreon, så kan du også bare vipse en liten donasjon. Det går også an. De fleste har vips i hånda, enten du sitter i sofaen, eller på tur, eller på telefon, eller på TV-en. Og jeg tar alt med et kjempesmil og stor ærbødighet. Tusen takk! Her skjer det ting. Det så jeg og ikke hører jeg noe heller. Så kommer det fullt. Da er det ny makker. Jeg skjønte ikke hva skjedde. Bare la hun gå så han får gå. Vi hadde ute Era mot Spot. Vi sier at Era fører på bedre terrengdekning og revering over Spot, som også jakter meget godt. Vi ser Era kaste seg i stand, løser ut. Senere så kaster Era seg i stand, og omtrent samtidig så letter ei rype. Men Era holder standen, for der ser jeg rype på bakken presist foran Era. Den rypa som letter først slår seg ned litt lenger opp. Så kommer makker inn og støkker ryper og blir for urolig. Så Era får da et fuglearbeid uten reis der. Det er komplett rolig fullt av skudd. Utreder og apporterer OK. Så setter vi på Molo, som har 10 til gode. Og da sier vi at Era fører på bedre terrengdekning og revering. Over Molo, som også jakter meget godt. Era over Molo. Da har vi en rangering. Era går inn på topp, fuglearbeid uten reis. Blackie, fuglearbeid uten reis, sjans. Uro, Nea litt minus på søk. Så setter vi en Molo som nummer 5. Han er slått. Og så kommer X, som er slått og har sjans. Det er rangeringen så langt. Jeg var jo inne på dette med lidenskapelige folk som gir av seg selv og sin fritid. Dommerne, litt tidligere i stad. Men det er jo ikke bare dommere, det er ikke minst prøveledelsen. Robert, han holder i tømmene her oppe på Mjølføprøven, og har vel gjort det siden dinosaurtiden. Hvordan er det i dag, Robert? Ja, i dag er vi velsignet med så fint vær, og du ser jo humøret på partiet her. Nå har vi liksom vært veldig heldige på Mjølfeldprøven, kanskje 3 år på rad med fint vær. Ja. Vi hadde jo dårlig vær i går, tåke og regn, sånn at
Men det er en stor glede å se at andre blir glad. Ja. Det er det som liksom er gevinsten her da. Og selvfølgelig, hvis vi får litt premie, så er vi jo veldig fornøyde. Ja, for nå sitter du ikke på kontoret, eller det er en annen form for kontor akkurat i dag. Ja. Du har med deg hvem i dag? I dag har vi med Zlatan. Nå Ja. skal vi prøve å stille i veka i dag, så får vi se hvordan det går i dag. Ja, jeg har jo hatt privilegium å få lov til å leke med Zlatan i fjellet. Ja. Det er ganske nøyaktig et år siden vi ble kjent. Og da gikk det veldig bra for begge to. Ja. Det var jo første akkurat på begge to den dagen. Så det kommer jeg til å huske så lenge leve. Det var en fin dag på Mjølfjell og i Roandalen. Jeg ønsker deg lykke til i dag, Du også. og lykke til videre med prøven. Det er jo en dag i morgen nå, Takk for og det. jeg håper det mysser av utdeling av glass og andre ting i kveld. Vi har kjøpt nye glass for året, så vi har stort lager i år. Ja, det er herlig. Bra. Skitt jakt! Takk for det. Nå blåste dommeren i dette hornet sitt, og det betyr kobling, og grunnen til det tror jeg er at den engelsetteren, den har gått på egne veier nedi der, og da blir det ikke konkurranse med den kortere forteren der. Det var liksom greia. Og da må det kobles og settes på en ny makker, for det skal liksom konkurreres om fugl og terreng og alt mulig, og ikke to separate hunder. Så der kom det i praksis, der lærte jeg noe. Så det er liksom hele den tida, du konkurrerer mot en makker, og vektes mot en makker, og så vektes du mot resten. Nikita tar føringen, jakter bedre foran oss, samarbeider, prima. Har tid til gode. Oki, han tar et stort slag, drar ned på flanken her og blir borte og finnes ikke innen rimelig tid, så han er ferdig bedømt for i dag. Men vi må... Ute et langt slag, og så kommer de innom, så går de ut igjen. Stille det som alle toppidrettsutøvere får. Hva føler du nå? Jeg føler at hun har gjort akkurat de tingene som vi har hatt samtaler om, og vi har prøvd å bygge den opp gjennom sesongen. Nei, du ser det blir litt gjennomslagsføre nå, men han drar jo på. Vi håper jo at vi skal kunne klare å komme seg fullgjøre og redde oss igjennom. Vi har hatt for mye tull feil vei. Nå satser vi på at dette går inn i dag. Lykke til. Takk skal du ha. Vi hadde ute Ajax mot Kela. Vi sier at det er to hunder som tar straks tak i terrenget. Og så sier vi videre at Ajax fører på bedre terrengdekning og forutsigbarhet over Kela, som også jakter meget godt, men er tidvis noe åpen. Ajax over Kela. Her skjer det mye, og som dere skjønner, og som jeg har begynt å skjønne mer og mer, alt dreier seg om fuglearbeid. Det er liksom det går på her. Du kan tåle et par minuser, du kan tåle litt lugging, men fuglearbeidet, der får du det, så klatrer du fort. Ingen som foreløpig har hatt fuglearbeid med reis, så første hund som får det, går jo rett til topps. Og det kan bli oss. Nå er det dette slippet her, og så er det et slipp til, og så tror jeg det er Nemi. Hva sier du, Nemi? Er du utålmodig? Zlatan mot Rall. Vi sier at Zlatan fører på bedre plan og systematikk over Rall som holder klassenivå, men er noe rettlinja. Skulle tenkt oss mer revering i bredden. Zlatan jakter glimrende. Han blir litt borte på slutten, men det er ikke noe vi vektlegger. Så Zlatan vinner over Rall. Da går Zlatan inn som nummer 3 foran Ajax. Og så setter vi en Rall bak Uro og foran Nea. Ellers er rangeringen uendret.
Så sier vi at Flora tar straks føringen og jakter glimrende, får seg høyterreng i godt samarbeid med fører. Ubbe, han har enkelte gode slag, men han blir også noe opptatt av makker, og det stopper opp helt etter hvert her. Så Ubbe, han er ferdigdømt. Nikita hadde 10 til gode. Vi slipper på Nikita mot Flora. Det er 2 hunder som jakter glimrende, får med seg mye terreng. Nikita har en kort markering som ordner opp selv her borte. Det hefter ingenting. Flora kommer her, fester stand, fører kommer til, går villig frem uten resultat. Det betinger at det da settes Nikita over Flora. Da har vi følgende rangering. Jeg sier ikke hva hundene har, men jeg bare tar rangeringen. Era, Blackie, Zlatan, Nikita går inn da på som nummer 4. Ajax, Kela, Uro, Flora, Rall, Nea, Molo og X. Det er det som er her nå. Og så skal vi ha Twist og Neko. Og så etter det så er det siste slipp. Da er det Ellie og Nemi. Da er det også neste slipp. Nå kjenner jeg at magen spiller meg et ordentlig puss. Altså, nå er jeg skikkelig nervøs. Og det forstår jeg egentlig ikke. Mye mer enn jeg liker å innrømme, egentlig. Får litt sånn der høye skuldre nå. Jeg prøver egentlig bare å... Nei, jeg vet ikke. Uff, det var grusomt. Jeg kan jo... Ja, jeg skulle ønske vi hadde fått det terrenget som vi er i verden å gå ned fra. Nå skal vi litt mer uoversiktlig terreng. Nå er det ned fra snøen og i barflikker. Her vet jeg det sitter fugl. Vi gikk forbi mye fugl i går. Det var mye i det terrenget her vi hadde opp fugl i det AK- og UK-partiet. Så ja. Jeg trenger bare et fuglearbeid da. Kanskje jeg bare skal smile og være glad. Nei, dette blir nervepirrende. Føringen jakter glimrende i et tett og noe uoversiktlig terreng, men vi har veldig forutsigbart. Så Twist fører på bedre terrengdekning. Rekko har noe varierende intensitet, men det ser ut til å holde klassenivå. Vi ser... Twist blir litt borte for oss. Ikke skrive noe om det, men det vi ser er at Twist kommer mot oss når vi får øye på fører, så snur av 180 grader og ned i det området som du var borte da. Og fester eller kaster seg i stand. Når fører kommer til, så reiser seg opp i stilfull stand, reiser villig og presist, ryper, rolig opplukte skudd, utreder og apporterer OK. Twist over Rico. Det var et glimrende fuglearbeid. Twist går inn på topp med fuglearbeid med reis. Rico går inn mellom Molo og X. Har du med drone nå? Det tar du den, eller? Vær så god. Nemi, ja! Så står Nemi et eller annet sted her, det er jeg ganske sikker på. OK! Hæ? Ja, foreløpig henger vi med. Så flink jente. Bra jobba. Vi har ute Ellie mot Nemi. Om det så sier vi kort og godt at Ellie jakter glimrende i kupert terreng og fører slippet
over Nemi, som også holder godt klassenivå. Det er ikke noe mer å si. Ellie over Nemi. Og da har vi foreløpig rangering etter første runde. Twist, full arm med reis. Era, full arm uten reis. Blackie, full arm uten reis og sjans. Og så kommer Ellie, Zlatan, Nikita, Ajax, Kela, Nemi. Vi er med videre, vi, Nemi. Ja, det var gøy. Det er sånn nå da, at alt er mulig. Som sagt, det er fuglearbeid som trumfer alt, og gjerne da fuglearbeid med reis. Hvis du er der, da er du helt i toppen uansett. Så her er det fortsatt sjans. Det kan være fugl i neste sving. Vi hadde ute Uro mot Era. Vi sier at Uro fører på større format over Era, som også jakter meget godt, men mangler noe dybde i svak medvind her. Uro støkker rype, er rolig. Vi setter da Uro over Era. Rangering, Era på topp med fuglearbeid uten reis og en sjans. Så er det Uro med sjans og Molo som er slått. Rolig! Feste stramt, stilfullt stand. Reise presis rype, komplett noe i oppflytt og skudd. Utreder og apporterer godt. En glimrende prestasjon. Ajax støkker rype foran i terreng der og er rolig. Etter det så synes vi at Ajax mister noe av intensiteten og formatet sitt. Og summen av det gjør at Ajax er ferdig for i dag. Og da har vi følgende rangering. Nikita, Era, Uro og Molo. Vi hadde ute Kela mot Zlatan. Vi sier at Kela tar straks føringen på større format over Zlatan, som også jakter meget godt. Har jo en mer, hva skal vi si, han revierer meget godt, men Kela fører på bedre format. Når vi kommer over, vi samler hundene for å slippe på likt etter elva. Straks etter slipp så støkker Kela fugl og blir for urolig. Zlatan har tid til gode. Rall og Flora. Flora tar straks føringen, jakter glimrende, får med seg mye terreng. Rall kontrollerer makker, kommer seg etter hvert ikke ut i jaktfartsøk og holder ikke klassenivå. Flora er sjekka, og det er ikke noe løpetid som vi kan se. Flora har tid til gode. Jeg skjønte jo at den der tabellen den kan jo snu på et sekund, liksom. Så, men det er 2 ganger 15 minutter, så Nemi har et slipp til. Det er der det må skje. Hadde det ikke vært noe fuglearbeid, så kan man, etter hva jeg har skjønt, dommerne velge å gi mer tid for å kåre en vinner. Men her er det da allerede en hyggelig liste. Og da tror jeg vel ikke det blir noe mer enn 2 ganger 15 på alle. Så vi har 15 minutter. Vi har da en rangering. Vi velger å sette Twist inn på topp. Fuglearbeid med reis pluss en tomstand. Setter du over Nikita. Bakgrunnen at vi synes at Twist er en vassere søker, og det fuglearbeidet var høy klasse på. Nikita, som har fuglearbeid med reis, stand og en sjans. Era, fuglearbeid uten reis og sjans. Så kommer Ellie, Rein, Uro, sjans og Molo, slått. Flora og Zlatan har tid til gode. Vær så god. Vær så god! Vi så akkurat det her. Det går bra, altså.
Vi står på. Jobber hardt. Ja. 2 minutter igjen her. 2 minutter på å finne fugl. Begynner å bli sliten under det nå, ser jeg altså. Stopper litt opp. Virker litt. Jeg er oppi der. Der. Nei, faen. Der lurte du meg, Nemi. Hei. Kom her. Ah, bra, Nemi. Bra. Fy faen, for en innsats, altså. Hæ? For en innsats. Ja. Hæ? Dæven døtte. Kom her. Kom her, jenta mi. Nå var du flink. Nå jenta mi. Ha. Du jobba og jobba. Oppi kanten der. Opp og ned. Fy faen, du er en råtass. Så hadde vi litt stang ut med den fuglen. Men vi har gjennomført VK, Nemi. Hæ, tenkte jeg det? Og vi ble ikke sendt hjem. Ah, fy faen. Vi hadde ute Nemi og Rico. Om det så sier vi at det er en brutal li som vi angriper. Innledningsvis så starter begge hundene godt, får med seg bra med terreng. Nemi fører på noe større format og bredde og intensitet. Utover i slippet så begynner kreftene å ta slutt for Rico. Han stopper opp en del. Han fullfører ikke helt slaget, blir litt inn og ut. Så summarum så anser vi Rico som ferdig for i dag, og Nemi over Rico som utgår. Du kan ta en kjapp rangering, for det er vel sikkert det litt interessert i noen. Det er Twist på topp, Nikita, Era, Ellie, Nemi, Uro og Molo. Men altså, det var jo overraskende bra da, for det betyr jo faktisk at vi er jo ikke ferdig bedømt, og de skal ha kanskje får vi litt mer flytter, vet ikke ennå. Det vi er i hvert fall ikke sendt hjem. Yes! Dette er jo sterkeste prestasjon hittil. Mot så gode hunder. Ja, veldig bra. 2 runder, vi har hatt mye sterke søkere. Vi hadde ute Flora mot Zlatan, sier at Zlatan fører på bedre format og høyere intensitet over Flora som også jakter meget godt. Da kan vi rangere de inn. Twist, Fuglabøl med reis, pluss Tomstad, Nikita, Fuglabøl med reis, Stand og sjans, Era, Fuglabøl uten reis, sjans, Ellie, rein, Nemi, rein, så kommer Flora med en Tomstad, Zlatan med sjans, Uro med sjans og Molo som er slått. Det vil si at vi har 9 hunder etter runde 2. Vi har flere hunder her som er reine, så vi kjører en runde 3 når vi uansett skal ned til bilen. Så det vi gjør er at vi går ned til veien, så tar vi en transport, og så kjører vi en 10 minutters runde på flata ned mot der vi begynte i dag. Ja! Fortsatt bra. Da hadde vi en sjans. Makk i støkka, men var rolig. Så nå trenger vi å finne en fugl, da. Vi trenger å finne en fugl. Det er så enkelt. Og det kan skje hvor som helst. Nemi! Sitt! Rolig. Gå pent. Der var vel vår VK. Da fant han først en fugl som han støkka, og så fikk han fuglearbeid med reis etterpå.
var litt synd, altså. Faen. Så Nemi, bra jobba. Flink var du. Hadde litt uflaks her at ikke du var først på det. Shit happens. Det var litt bittert. Nei! Det var litt bittert. Der kom den stang ut da. Så fikk vi ikke den turen, så da ble det sånn. Det var sånn er det. Vi hadde ute Nemi mot Molo. Begge jakter godt med Nemi i føringen på litt høyere intensitet. Molo støkker rolig. Senere fester han en noe usikker stand. Når fører nærmer seg, så fester han stram stilfull stand. På ordre reiser han villig og presist. Rype er rolig oppflukt og skudd, utreder og apporterer OK. Rangering er da Molo, Fugladane reis, slått og sjans. Og Nemi nummer 2, slått og sjans. Jeg kom til å tenke på en ting, at jeg kan jo på ingen måte være skuffa. Jeg sa bak her at det var litt bittert. Og det var det kanskje i 5 sekunder. Og så tenker jeg nå på hva jeg og Nemi har fått til på 3 år. Som første reis, hun og jeg, med ting vi ikke aner hva... Ja. Jeg kjøpte meg en jakthund og har fått en livskamerat. Jeg hadde ikke hørt om jaktprøver. Nå har jeg liksom fått vært med på NM Lavland. Vi har klart å karre til oss den første AK. Nå har vi på en måte også blitt matchet mot de beste hundene her borte på denne prøven, og hun er ikke sendt hjem enda. Hun har gått knallbra, jobbet fantastisk. Så har vi hatt marginer sikkert både med oss og mot oss. Vi har bare ikke funnet den fuglen. Jeg blir faktisk litt rørt. Vi har vært heldige og flinke. Og dette har vært givende. Som alle toppidrettsutøvere får. Hva føler du nå? Nei, jeg føler det som var planlagt for dagen. Å være høy og mørk. Kan være det nå. Ja, kan det. Du er grå i skjegget, men du er faen meg høy og mørk. Hva er hemmeligheten din? Ha en flink kone. Er det som er avgjørende? Ja. Ja. Handler, kone, alt, støttespiller, you name it? Jepp. Ja, det er så bra. Engesæter, Sognekspressens Twist. Marita Brenden, skråstrek Robert Brenden som fører her. Fikk første veka med CK. Gratulerer. For 14 dager siden så satt jeg og snakket med den personen. Det gikk an å krykke for å komme seg opp til en garasje når jeg hentet hundefôret ut. I dag så satt han her inne. Han sitter her nå. Og han, når jeg kom inn der så sa jeg, denne premien, jeg driter egentlig opp i premien, for den største premien var at han satt her. Og han sitter her i dag. Så denne premien er dedikert til Bjørn Monsen. Noe av det mest heilige som jeg noen gang har treft.
Det dag 3 av Mjølfjellprøven. Og jeg hadde jo meldt på Nemi både AK, VK og AK. Og etter VK-en i går så vurderte jeg jo bare å si dette var en fin prøve, for det var det jo. Og drite i søndagen. Men Ole Jonny fikk meg på andre tanker. Du har kjørt halve Norge. Bykjæret godt trent. Se hva som skjer. Og han har jo helt rett. Så da blir det en AK-variant her nå. Nå skal vi ut i neste slipp. Nå vi inne i... nå husker jeg ikke navnet på det terrenget her. Mjølsbotn, Botn et eller annet. Det en sånn der gryte. Ikke så langt unna Kårdal. Her var jeg i fjor også. Og da røk jeg og Nemi ut på at jeg hadde klabbet til ski. Jeg rakk ikke komme opp i situasjonen, og Nemi enten dro etter eller tjuvreiste et rypepar. Da sverget jeg til å kjøpe meg en ny ski, og det har jeg gjort i år. Nå har jeg gått for Finnmark, heter disse her. Det smørefrie felleski fra Åsnes med et sånt der spor. Og lett å dra av fellene når du virkelig trenger glid. Kjempefornøyd. Så nå lugger det ikke like mye som det gjorde i fjor. Så nå har vi faktisk ikke gått på fugl. Vi jo UK- og AK-parti. Det har ikke vært en eneste fuglekontakt. Det ble observert en orrfugl nede i skogen bak oss. Men her oppe har vi ikke sett noen fugl enda. Så jeg tror de få sjansene vi kommer til å få i dag, de må vi ta vare på. Det litt vind. Jeg skal ut i neste slep. Jeg kommer til å få en blanding av sidevind og medvind. Kanskje litt motvind nå, avhengig av når vi snur. Så får vi se hvor mye sprut det i Nemi. Hun har jo vært ute nå. Jeg klokka inn 1,8 mil første dagen og 2 mil andre dagen. Og så har vi må legge på litt for henne da. Så hun har jo gått. Men hun virker sterk. Så vi gir et forsøk. Du klar, Nemi? Du kan ta med alt helt, de kan ta med så langt vi ser, bare ikke slipp til over kanten. Ja, men da har vi jo plan. Er du klar? Dere klare? Vær så god. Ja! Gå opp her, Nemi. Bra, bra, kom igjen! Ja da. Det var tungt, altså. Tungt for meg, tungt for Nemi. Brutal start. Sitt! Sitt! Nemi, kom her! Linja! Linja! Bra! Hun har fuglen. Det greit. Din kommer nedenfor, kanskje respekterer stånd hennes. Men du sier rolig, rolig, snakker hun i stand. Så jeg kan ikke godkjenne den stånd uansett. Så det greit, det forbudt. Og det utenfor opprettholdet, Sverre. Avstand her for til rypene. Så sier du for meg var det utenfor jakt på hold her. Det det. Så dessverre gutter, men kjør på videre. Ja. Vær så god.
Sitt! Bra, Nemi! Nemi! Rolig! Rolig! Hæ? Ja, jeg skal det, men jeg liker å gjøre det når jeg kommer opp. Nemi, vær så god, søk. Hun går greit. Vi var heldige som fikk den fuglesituasjonen tidlig. Hun lugger litt i søket sitt nå, altså. Jeg ser jeg er sliten. Så jeg er usikker på om vi kommer til å overleve hele dagen på det søket der. Men fuglearbeid gjør mye da. Nå er hun bak der nede. Forsvant. Begge to sammen. Nå er det 10 da. Det er 10. Nemi forsvant ned rundt der, men jeg vet ikke hvem det der er. Men det må jo være, hvis ikke Nemi som er den andre. Ja, det er 50-50. Gå bare til du går her, så løser jeg. Hvor står jeg der? Nemi, kom igjen reisen du da. Kom igjen reisen, ja, prøv på det. Kom igjen! Ja! Kom igjen, Nemi! Ja! Ja! Kom igjen! Kom igjen, Nemi! Helvete! Er det mulig? Kom igjen, Nemi! Ja! Kom igjen! Kom igjen, kom igjen! Kom igjen! Ja! Kom igjen! Kom igjen! Faen! Hva skjedde der, Nemi? Kom her. Helvete. Altså, så dere den? Den reisen på han føreren her. Det er OL-medalje, folkens. Det er til etterlevelse. Rinja og Nemi. Vi slipper jo helt opp i toppen her. Det er veldig kupert, det er veldig bratt, og vi skulle ta med oss alt inn der inne. Og bikkjene, de kommer seg opp her. Det blir jo nærmest som fjellklatring det der. Men de kommer seg opp der, og så ser vi begge hundene er på haugen borte. Det er en liten sånn bjørkekrull oppe der. Jeg ser engelsetter Rinja på nedsiden av haugen. Og så begynner du å masse på den. Rolig, og det sorterer. Og da ser jeg Nemi står da, på samme fugl med høyt hode. Har fuglen et godt stykke fremme. Og så snakker du hunden i stand. Og så blir det lettere fugl, og så blir det skutt. Og det er utenfor jakt på et hold. Og for ditt vedkommende, så du får jo makkerstand. Det er han som har den standen der, så du... Jeg fikk ikke mye med meg, altså jeg kan ikke si noe om din hund respekterer eller ikke, men din hund ser andre hund i stand, det vet jeg ikke. Men jeg kan ikke si noe på, men i hvert fall det at du snakker hunden i stand kan jeg si noe på. Videre så, hunden er rolig, det er greit. Slipper på videre, og de drar seg enda lenger opp, og så Nemi stivner i flott stilforstand, står liksom i silhuett mot himmelen i Mjølbotn. Og når fører kommer til, så letter det ryper presist foran Nemi, som er rolig oppe til skudd. Så hun har et fuglebed uten reis der oppe. Går etter hvert... Hun går villig på, men hun er usikker, og det er et tydelig tegn på at hun ikke er sikker på hvor fuglen er selvfølgelig, og det viser jo sikkert at det er tomt der da. Ja. Men det er noe greit, hun får seg en ripe der. Så får seg en tomstand på den der. Disse hundene er veldig høyt søksmessig. Foreløpig så kanskje vi vil se mer av dem på søk før vi går i detaljer på det. For vi har jo vært i en fjellklatring der oppe, også til
her får de muligheten, og de drar jo seg skikkelig ut. Vi ser mer av det søket de på, liksom bli enige om, men ja, vi holder det høyt på søket. Det har ryket 2 sett med AK-bikkjer, altså 4 AK-hunder. Så nå er det bare jeg og originale makkerne i førsteslippet vårt som er igjen, faktisk. Og så er det litt UK-hunder da. Vi hørte steggen, har ikke sett noe mer fugl. Så ja, jeg er litt bekymret for Nemi sin utholdenhet, det må jeg ærlig innrømme. Kanskje vi har et slett til. Hvis jeg viser guts i et tredje slett, da blir jeg så imponert over den bikkja der. Da er det faen godt trent, og han viser en arbeidskapasitet som er hinsides. Nydelig. Vær så god. Nemi. Ja! Der er det. Herlig. Takk for hjelpa. Ja, bra, Nemisen. Det er så råtass. Det er så råtass. Du er så flink. Herre min hatt. Du, altså. For en innsats. Nå har jeg vært ute litt UK-hunder. Det er bare meg og makker igjen på AK. Så men akkurat nå kom vi inn i et område hvor det var litt fugl, så her lettet det litt ryper, og kjentmann sier at nå blir det giftig fremover. Jeg tror vi har neste slipp, kanskje neste der igjen. Været har også slått om, det har blåst opp, og det har begynt å regne. Det var litt sånn som det var spådd egentlig. Så vi går vel for foreløpig, hvis vi bare seiler dette inn, så har vi vel en andre AK med fuglarbeid uten reis, men jeg ønsker jo å få reisen da. Så vi går jo for fuglarbeid. Nemi er sprek. Ja, alt kan skje. Hvis det koker her inne, så kan det hende det blir hett og støkk. I denne vinden også kan det hende det blir litt støkking. Det er litt kastevind, men det er motvind primært, men det er mye som kan skje nedi en sånn slukt da. I hvert fall, vi har hatt med oss en pointer i dag. Hel. Og den har jo jaktet glimrende fra første gang vi øyeblikk tok av han båndet til siste. Han har hatt 2 fuglearbeid, 1 fuglearbeid med djervreis og 1 fuglearbeid uten fjarpathold. Og hun har gått ufortrødent i hele dag. Det har ikke noe annet valg enn å gratulere med en meget velfortjent første uke. Tusen takk. Tusen takk. Gratulerer. Takk. Ja, kom igjen. Askereik makker Samstand. Dette tror jeg har løst ut. Der er Nemi. Der står Nemi. I stiv strand. Her oppe. Hvem kommer nå?
Ja! Sitt! Bra, Nemi! Bra! Knallbra! Nemi! Bra! Kjør på! Vær så god. Nemi! Nemi! Kom her! Gratulerer. Faen, det var skikkelig morsomt. Ja, den var ny for meg. Den var faen meg ny, altså. Kom her, Nemi. Ja, de bruker jo vind, altså. Jeg vet det hva, altså. Det der var så moro, altså. Og så var det pingpong, da, fordi jeg sto jo akkurat riktig til. Og der forstod dommerne. For her kunne det gått fort. Ja, det kunne det. Ja, det var jævlig artig, altså. Satan i gatan, siste sving, siste stein, siste ditt. Hold på til siste slutt. Hæ? Aldri gi opp! Ja. Dæven, hva heter bikkja di igjen? Tønnebøs Rinja. Der er du, der vet du. Hæ? Fy fasken. Nei, det var moro. Skal vi se om dommerne synes det var like moro. Du hadde orkesterplass? Ja, visst hadde det. Ja. Var det verdt pengene? Det var verdt innsatsen å komme seg opp på denne orkesterplassen. For når du sa at det var stand, så tenkte jeg, nå må jeg følge på dommerne så jeg kan få et liten titt hvordan det skal gjøres. Og det fikk jeg. Det var jo 2 hunder som har jaktet i meg hele dag, og de har jo i tillegg til det så har de hatt med seg noen fuglebein uten reis. Så vi har jo gått og jaget denne reisen og fuglebein med reis i dag. Og så på slutten nå, vi har akkurat krysset elven her, og vi skal i den retningen, og begge visene drar seg opp i den retningen her. Og vi tenker, ja, nå får vi bare komme ned her, de kommer sikkert over et øyeblikk. Så kommer føreren av Nemi frem og forteller at nå står begge hunder oppe, nå må dere komme. Og vi kommer, og det som skjer her da, det er det at vi er på god avstand og får sett alt, og på Årde så reiser begge hundene sine egne ryper, villig, eller djerv pengesetter her, villig på Nemi og presis på begge, og begge er rolig oppe til skudd. Har dere apportbevis med dere? Ja. Kan jeg få se det? Har vi også en piper så du kan sjekke at det er riktig hund i forhold til regnummer? Nå har dere levert det bevis begge to. Jeg har ikke annet å gjøre enn å gratulere dere begge to med førstepremie i AK. Fy faen! Fy faen! Tusen takk! Fy faen! Nemi! Hva er det du snakker om? Kan du gå i VK enda en gang? Kan jeg gå i VK i morgen også? Ja. Fy faen! Det er moro. Nemi! Altså, det er helt vanvittig. Jeg må bare nevne, det er 3. dagen hennes i fjellet, altså. Imponerende. Det er faen meg. Og du? Gratulerer. Du, selv gratulerer! Ja, fikk ta det. Satan i gatan! Tusen takk! Hvis du sier at det er 3. dagen, og det har jeg sett, nå har jeg dømt til 2 dager og gått med henne 1 dag i VK. Så nå har jeg gått dit noen 6-6-6, 4-4-4 følger. Hun bare pøser på, det er helt rått å se. Fy faen. En kjempehund i en pitteliten kropp. Ja, tusen takk. Og tusen takk for veldig hyggelig dømming selvfølgelig, men også... Jeg vil ha kast. Ja, det er redelig, det er moro, det har vært en kjempedag. Og takk til partiet. Takk, det var veldig kjekt. Woohoo! Nå er det påskefolk. Ja da! Alle kan denne, det er barnesangen. En bussjåfør, det er en mann med godt humør. Og har han eier godt humør, så er han ingen bussjåfør. Fuglehundfeber er gjort i samarbeid med hundeutstyr fra Gresshoppa,
og kvalitetsfôr ifra Kingsmore.